Du vet at enkelte ganger så må kvinner, de må til sånn mannedoktor. Nå finnes det jo sånne kvinnedoktere også, men iblant så må man blotte sitt skjød, eller noe sånt. I hvert fall så var det jo mitt mamma og gamle mor som kom fra... Må man til doktoren for det? I disse tider så må man til doktoren for det. Det var en gammel kone som hadde fått litt plager med understell, eller underlivet da. Sett understell. I hvert fall så kom hun da til byen, og skulle da til doktoren med det her. Og kommer inn på doktorkontoret og får beskjed av den der søte søsteren og klær av seg under benklærne, som det står i boka. Nedentil. I hvert fall damer gjør seg noe klar og klær seg og klyver opp i denne stolen og legger skankene, eller fotene i beinholdet. Plutselig går døra opp og innkommer en ung, pen doktor. Og damer blir bestyrt når hun ser hvem det er, vet du. Det er jo nabogutten hjemmefra. Og så utbryter hun. Hva gjøsse navn, gutten min? Vet mor di hva du driver på med her i byen?